Det en grå februardag I Manchester I 2003, og hjemmefansen på Old Trafford har nettopp fått seg en kalddusj. Useless wankers! Manchester United har nemlig tapt 0-2 for Arsenal I FA-cupen, og da det ikke bare fansen som depper. Stemningen I garderoben på bånn. Mon dieu, there was no defense! Where was the defense, eh? Oh, shut up, you frog-eater. Stop the fighting! Let's be French! Oh, shut up, you horse-face. Brunost, nam nam. Særlig David Beckham furter. Han ble nemlig byttet ut med skade 10 minutter før slutt. Oh, my precious foot. Oh no, my precious hair. Spillerne gruer seg til Alex Fergusons vrede. Shh, he's coming. Med rette. Listen up, you useless haggis bashers. That performance was their embarrassing bag of shite. Any bag and monkey would play better. What you need is a kick in your fucking arse. Psst, what's your fucking arse? I'm bleeding furious and my nose is red! I blindt raseri sparker han til det første og beste han ser, nemlig Solskjærs fotballsko. Fuckers! Ay! Med nærmest magisk presisjon suser skoen mot David Beckham, og treffer. Oh, my beautiful face! You did that on purpose! Ah, shut up, you cunt! If that was on purpose, I'd be a better fucking player than you, you girly barbag! Med denne stjernetreffen blir ikke Beckhams forhold til Ferguson noe bedre. He was mean to me. I want to leave Victoria. Hvor ble det av skoene mi? Ja, ja. Brunost. Ost, ost, ost. Og ganske riktig. Kun få uker senere forlater Beckham United til fordel for Real Madrid. He called me a haggish basher. Does that mean gay? Og slik førte Solskjærs sko og Fergusons vrede til at Beckham fikk såret både panna og stoltheten.